Hei, jeg heter Ola Romsås. Jeg 17 år og kommer fra Kjelsås. Jeg spiller i Harstrøm Håndballklubb og på LM00. Jeg synes det var sinnssykt gøy å vinne cupfinalen med Harstrøm i fjor. Også det jeg har vært med på landslagsaktivitet når vi har vært og spilt Polen og her hjemme på hjemmebane. En idrettsutøver som jeg ser opp til er Zlatan Ibrahimovic. Jeg synes han er en utrolig spesiell idrettsutøver og har et mindset som er ganske spesielt. Da. Min heiing er jo familien min og vennene mine. De betyr veldig mye. De støtter meg og heier på meg, uansett hvordan det går. Antidoping for meg betyr at man skal kunne drive med ren idrett, og alle skal kunne stille på like vilkår. Og at det skal være mulig å bli god uten å jukse. Altså, jeg ønsker å bli en av verdens beste håndballspillere, og spille på det norske A-landslaget, og bidra der.